Her er vattnet. Det er kjølingen til motoren. Den er også saltvattnet avkjørt. Den tar vatten fra sjøen og sirkulerer. Men det er mest for smøring til vasspumpa. Så her er motoroljen. Så er det mersking her. Fuel. Det skal være opp til brekkene her. Det er sånne X, de skal være på. I mellom det brekken der, det er der. Under her så bør du fylle på. Så det var noe bra. Her så har vi noen luftfilter. Så har vi girolje i natt her. Her er det som mersking. Sånn. Her er max, her er minimum. Så det skal være i mellom her en stand. Litt over med minimumet. Her er generatoren. Den er for å ordne 230 volt. Strøm. Og det er bygd for å bo ombord i båten her. Så da må du ha litt mer enn 24 volten. For å drive strømforbruket ombord der. Her er det en manuell starter. For å starte opp denne motoren. Da skifter du over til lokal. Nå må jeg starte den nyant, så slipper jeg å gå opp og gjøre det.